Hejsan! Jeg tenkte jeg skulle snakke litt om biometriske sykkelsystemer. Nå er det sånn i denne modulen at vi først og fremst er ute etter å skape bevissthet om sikkerhet. Det betyr at vi er opptatt av det som foregår inni hodene på folk, og jeg er opptatt av at dere som ledere skal bevisstgjøre deres ansatte på viktigheten av god datasikkerhet. Men det er jo sånn at passord er den klassiske måten å beskytte et dokument på. Eller en datamaskin, eller et nettbrett, og så videre. Men det finnes også et sett med andre sikkerhetssystemer, nemlig de biometriske. Og de biometriske, de kommer selvfølgelig av bio, som er biologiske, og metrisk som en måling, altså vi måler kroppslige ting. For eksempel, retina, øyet vårt, blodkarene i retina, hånda vår, finger, eller ansiktet. For eksempel i biometriske pass, av tidligere modell, så var det jo måling av ansiktet som var lagt inn. I de passene som vi kan få nå, så er det fingeravtrykket vårt som legges inn. En gang i tiden så var det snakk om at Windows fikk lagt inn gjenkjenning for biometri. Og man tenkte nok at folk skulle glemme sine passord og bare logge på med øyet eller fingeren eller stemmen sin. Det har nok ikke tatt helt av dette. En gang i tiden, tilbake i 1900 og pil og bue, så skrev jeg en hovedfagsoppgave som gikk på bruk av biometriske sikkerhetssystemer knyttet til minibankkort. Og de personvernproblematikk som lå rundt i det. Jeg skal gå litt grundigere til verks og forklare hva biometriske sikkerhetssystemer er i slidekassen under her. Så skal vi gå gjennom tre krimforelesninger. Krimhørespill, og så kan dere selv tenke litt på det som kommer frem der, og hvordan det er med sikkerheten i deres virksomhet, eller rett og slett hos deg selv. Har du for eksempel masse dokumenter på smarttelefonen din, eller på tabletten din? Har du et enkelt passord? Kanskje skulle du skaffe deg en sånn minnepenn? Vanlig minnepenn, men med en fingeravtrykkslese. Så her kan jeg legge pekefingeren på, sånn, og så får jeg tilgang til det som jeg har av dokumentet. Hvorfor blir ikke dette her så populært? Blir det for vanskelig? Vel, det er ikke godt å si, men det kan vi jo fundere litt på. I lengre i teksten så er det noen lenker, det kan dere også lese, og så kan dere fundere på dette med passord.